Ja, det er helt nydelig. Det er akkurat sånn som dette jeg liker. Og det kan bli dyrt. Nå har vi akkurat kjøpt ny leilighet. Vi fikk nøkler for en halvtime siden. Tenkte å ta dere gjennom leiligheten. Vise dere hvordan det ser ut nå, og hvordan det skal bli. Og det må jeg si, jeg tror dette er den verste leiligheten vi har pusset opp, eller skal pusset opp, til nå. Han ser rett og slett ikke så veldig fin ut. Vi kjøpte leiligheten off-market. Vi kjøpte den uten å ha vært på visning selv. For vi så betale, og så at uansett hvor mye penger vi bruker på oppussingen på denne her, så kommer vi til å tjene en del. Så, vi fikk jo noen overraskelser, men vi var egentlig forberedt på det verste. Når vi kommer inn her, kommer rett i gangen. Her inne er det kjøkken. Vi har vurdert å flytte denne veggen ut hit, for å lage det rommet her større, og åpne opp inn til stuen. Men, det kan hende at vi heller lager to soverom, i stedet for stort kjøkken. Så her var det tidligere kjøkken. Så kan vi se. Ikke så veldig brukende. Takhøyden, den er på 2,75. Det er ikke betong i taket. Det betyr at vi kan fjerne de gamle gipsplatene, legge gipsbåter og bare gipse på nytt. Så kan vi beholde takhøyden 2 meter og 75 centimeter. Det er ganske deilig takhøyde. Planen her var egentlig å smelle ned denne veggen inn til stuen, og åpne opp, lukke igjen på siden her, og ha kjøkken her inne og ut i stuen. Men, for å øke verdien enda mer, så kan vi fjerne kjøkkenet her, flytte selve kjøkkenet på andre siden av veggen, og så beholde dette som et eget soverom. Så da, i stedet for å ha ett soverom, så har vi to. Det verste med leiligheten tror jeg må være badet. Det er ikke det lyset jeg kan lyse ut med telefonen. Det ser bare helt jævlig ut, om jeg skal være ærlig. Det lukter sånn som det ser ut, for å si det sånn. Så her, utifra plantegningen, som du kan se her, så var det ingenting. Det var bare en liten vegg mellom bad og soverom. Her har vi egentlig planer om å smelle inn denne garderoben i badet for å gjøre badet større. Men plantegningen som var i prospektet, den var feil. Så det viser seg at mellom veggen på badet og veggen på soverommet, så er det en liten gang. Jeg regner med det til naboen. Vi skal inn og spørre om det faktisk er det, eller om det er noen skjulte kvadratmeter som vi kan få inn på badet. Badet er 2,8 kvadrat. Det er ikke målet det selv, men det så faktisk litt større ut enn det gjorde på tegningen. Her er stuen. Samme gode takhøyden. Store vinduer som slipper inn mye lys. Planen var da å åpne opp her, i utgangspunktet. Få kjøkkenet ut her, og ha den klassiske åpen stuekjøkkenløsningen som jeg ser veldig gjerne. Men, hvis vi da flytter kjøkkenet på denne siden av veggen, dropper og fjerner veggen, så får vi da kjøkken litt under vinduet. Få kjøkkenet bort hit. Stuen generelt er grei størrelse på i forhold til leiligheten. Denne leiligheten er på rett over 50 kvadrat, og dette er jo ca. halve den delen. Ovnen her, den er ikke lov å bruke lenger. Da får vi pant på 5000 kroner. Og så fornyer vi veggen her, og får inn en ny fin ovn. Det koster 20.000 på det billigste. Alle overflater skal byttes. Tidligere så har det vært problemer med lineringen her. Det vil si at grunnmuren som er i første etasje, så har grunnmuren trukket til seg vann, som da har kommet inn i bygget og i leiligheten her og ødelagt veggene. Det er fuktskade på veggene. Men det ble fikset for 1,5 år siden. Så da gravde de opp på utsiden her, tørket hele grunnmuren, la ny knotteplast, altså ny drenering, og asfaltert igjen. Så nå er det kun innsiden som er ødelagt. Så når vi bytter her, bytter alt dette med gips, så skal det se fint ut, og det skal ikke være noe problem med fukt. Siste rommet er soverommet. Og det lukter også sånn det ser ut. Det lukter ikke noe digg. Grei størrelse. Vi bytter overflater for vekt lukt. Bytter selvfølgelig teppet her. For vekt det. Ligger inn noe fin enten parkett eller laminat. Men vi får se. Vi må gjøre det fineste mulig selvfølgelig. Her var det skapet vi tenkte å slå ned og bygge inn på badet. Men siden det ligger et rom imellom denne veggen og badet, så vet vi ikke enda om vi kan gjøre det. Vi må høre med naboene og borettslaget først.
Om vi ikke kan gjøre det, så er det fint å bare slå ned her og få inn noen IKEA-skap. De har vanvittig fine skapløsninger, så det blir fint uansett. Ja, så vi skal bytte alt elektrisk. Vi skal bytte alle rør, alle overflater. Vi skal ned med tak, opp med gulv. Alt blir nytt i hele leiligheten. Nå regner vi med å bruke 2-2,5, kanskje 3 måneder på hele oppløsningen. Det var vanvittig gøy, uansett hvor lang tid vi bruker. Nå begynner vi riving i kveld. Vi skal kjøre vekk boss neste 4-5 dagene til leiligheten tom, så begynner vi å bygge opp igjen. Så jeg kommer til å legge ut et video underveis. Når dere har fått en tur i leiligheten, se hvordan det ser ut nå før vi begynner. Så er det bare å følge med.